NFUs fylkesleder i Hedmark ble ilagt besøksforbud overfor en kvinne med lett utviklingshemning. Saken var oppe i Sør-Østerdal tingrett. Domslutningen opphever besøksforbudet. NFU er glad for at besøksforbudet er opphevet, men vi er svært kritiske til dommens premisser. Vi har bedt professor Alice Kjellevold om å kommentere dommen. Ja, jeg har lest dommen, men jeg kjenner jo ikke jenten, og jeg kjenner jo ikke saken, så det er kun uttalelsen nå, det er jo kun fra sånn som jeg har lest dommen. Og jeg må jo også si at jeg er for all del ingen strafferettsekspert, eller kan noe særlig om straffeprosesslovgivningen. Mitt fag er jo først og fremst helserett. Men det jeg reagerer først og fremst på når jeg leser dommen da, det er jo om jenten er blitt hørt. Om jenten er blitt hørt om dette at disse skal ha et besøksforbud. For det virker jo på da, gjennom det jeg leser i dommen, så virker det jo som om hun har et veldig godt forhold til dette ekteparet. Og er glad i dette ekteparet og har tillit til dette ekteparet. Så legger man i dommen til grunn at hun ikke har samtykkekompetanse, og det legges på en måte flatt som om hun ikke har samtykkekompetanse. Men samtykkekompetanse, vurderingen av samtykkekompetanse, det må alltid skje i forhold til hvilken beslutning som skal tas. Og i denne sammenhengen så er det jo ikke beslutningen om retten til, til å velge hvor man skal bo som er det som er oppe i dommen, men her er det jo en beslutning om et besøksforbud. Og jeg ville jo absolutt tro at jenten kunne uttale seg om det, at hun godt kan ha, altså det vet jo ikke noe om, men må i hvert fall, retten måtte i hvert fall spurt seg om hun hva hun selv mente om dette, og så vurdert om hun på en måte kan vurdere et sånt spørsmål som går på å ikke ha kontakt med noen som hun tydeligvis har et godt forhold til. Så det at man bare flatt legger til grunn at hun ikke har samtykkekompetanse, det synes jeg er veldig rart. Det er ikke holdbart. Samtykkekompetanse er alltid i forhold til hvilken beslutning som skal treffes. Så det er vel kanskje det som jeg reagerer mest på. Så er det jo veldig bra at man i dommen kom til at besøksforbudet oppheves. Det skulle bare mangle, egentlig.